Hva tenker vi om medpassasjeren? Nei, det var veldig trivelig altså. Hva synes vi om flyturen? Den var digg, altså. Hva var det sånn? Dødig. Jeg var jo meget heldig og havna midt i Arendalsbanden. Og de kjøpte altså så mye Pringles. Og drakk øl og hadde det koselig. Der var det stemning. Ny dag, nye muligheter. Hva skal vi nå? Nå skal vi på Etihad Stadium mot alle prinsipper. Egne prinsipper i hvert fall. Vi ser om vi kommer oss inn eller om vi blir kastet ut. Ja, det spørs det. Ja, standard det. Hæ? Standard, rett på Google Maps, fordi vi ikke vet, aner hvor vi skal. Her ser vi da altså at det ikke bare er i Telemark vi har sluser. Men jeg vil påstå at de hjemme er litt bedre standard, da. Ja, det er. Så litt, ikke helt oppå nikker her nå. Heroes that gave us something beyond joy. Heroes that gave us everything and more. They enthralled crowds that thronged with hope, that longed for the sublime, for the special, for the glory. This city where we stood defiant against defeat. Where no matter how dark the days, we would meet to keep the faith, to keep together. When it was easy to leave, we stayed. We all did the journey, we always came back. Because somehow, we knew, one day, this city would rise. This city did rise again. This city has been rebuilt. We never forget where we came from, but now we look forward. This city is on the march. This city has proved itself over and over and over again. The belief drives us because we saw what happens when we never, ever, ever give up. Because we saw the dream in our hearts. This city stands firm. We fight for every inch of this city. We stretch every sinew to defend this city. We shed blue blood behind the calm of the Colossus. But now, the time is right. The time has come. This city is on the attack. We are swift of thought, we are fleet of foot. No time for our foe to reshape and recover before we are at them again. We bombard them, we pick them off, we shoot on sight. We let them feel the might of the hammer blows that come from all angles and all sides. We watch as the magic glides across the ground, leaving defenders in its wake. Leaving pretenders strewn asunder to be hit by the final thunderclap of noise. As we hail these wonders, these boys in blue. This is what brings us together on this day. This is what makes this city your city, our city, Manchester City.
Dommere. Nå er vi tilbake på hotellet. Etter en lang, lang, lang gåtur i en time. Jo, Kristian ble mobba av han guiden. Så han er litt nedslått. Så vi tenkte egentlig også å havarere et eller annet på stadion der i morgen. Og siden vi kom så sent i går, så er vi helt utslitte. Så nå venter vi på mat. Og så skal vi se på nytt på nytt. Det blir stemning. Hvis noen lurte, så er navnet på internettet Virgin Wi-Fi. Meget kreativt navn. Nå er klokka 11:30. Vi skal legge oss. Og her ser vi på United leke med City. Nimrer. For å få opp stemninga før kamp i morgen. Da smeller det. Så det er bare å følge med.